Ja, i dag det regionsmesterskap for herrer og damer, single, double, mixed, klasse pluss 35, og da singleklassen for herrer og damer fra 13 år og oppover. Så noen av de yngste juniorspillerne med for første gang, og det er veldig gøy. Altså, jeg har spilt det sånn store del av livet mitt da. Nei, jeg vet ikke. Jeg liker å spille, altså ikke noe gå ut til hverandre da, så derfor er jeg ikke så glad i på en måte fotball eller håndball eller noen sånn lagsport. Så jeg er mer glad i å bare spille single, og hvis du går ut til noen, så går du ut til å være med da. Kan jeg egentlig bare spille sånn jeg vil, og spille så hardt, og skyte ut, og skyte så, ja. Hva som er din ambisjon i tennis da? Er det noe du kommer til å satse på? Altså, jeg har jo lyst til å gjøre det så bra som mulig. Men jeg har vel trappet litt ned fra det jeg tenkte før da. Men jeg har lyst til å dra på turnering og ha med meg trener og på en måte få gode tilbakemeldinger. Og så spille så godt jeg kan i de turneringene jeg er med. Hva skal til for å bli en god tennisspiller da, Joakim? Ja, definere god. Det hvis du har nytte av tennis ut livet da. Vi prøver å få fram noe som heter tennis livet ut. Og da det mange som kan starte når de for eksempel 50 år da, uten å ha tatt en racket og fortsatt ha 25-30 år med tennis foran seg. Men for å bli en god spiller, som enkelte her har vært i yngre alder, så kreves det veldig mye, som i alle andre idretter. Ikke sant, Nisan? Best coach in the world, Joakim. You're lucky to have him in Alisson, I'm telling you. Ja, det var noen hyggelige ord fra vår nye trener, Nisan Tan, som tidligere landslagstrener for Kambodsja og jobbet for det franske tennisforbundet, og kanskje det gir en liten ekstra piff. Det gir i hvert fall gutta en liten kick da, og at han kommer inn og kanskje kan få de opp et steg videre på stigen. How is it to be a trainer in Ålesund tennis club? It's good. There's amazing people here. The club is amazing. I mean, the kids are well educated. I've never seen that in my life. I mean, where I'm from, Cambodia and France, it's nothing like that. Hva som det kjekkeste med å spille tennis da? Jeg tror det folka. Det må være folka. Fordi at vi har ganske, altså nå spiller jeg i gruppe med bare kompiser med, så det det der jeg med på fritida, så det bare gøy. Det, ja. Hvordan du synes det at de arrangerer lokal turnering her nå i helga da? Altså det er jo ikke så mange turneringer som vi har her, så derfor er det på en måte, man må bare melde seg på det som er. Og så er det, når det her i Ålesund, så er det de spillere som er i Ålesund. For vi er jo en stor familie. Så alle kjenner alle, så det er bare gøy. Men Joakim, hvis det sitter noen nå der hjemme og tenker at ja, jeg har lyst til å begynne å spille tennis. Hva gjør man? Vi har nylig startet et nybegynnerkurs for herrer på onsdagskvelden fra 9 til 10. Utover det så er det sprengt kapasitet på nesten alle gruppene, bortsett fra de aller yngste, hvor vi har TFO-tennis på formiddagen. Der er det fortsatt noen plasser, men ellers så er det fullt, og da er det banekapasitet. Da. Vi er jo som sagt ikke eiere, vi leier baner, og da er det privatpersoner som har baner foran oss som vi ikke får tak i da, som vi trenger for å kunne utvide og gi et bedre tilbud til klubbens medlemmer. Denne sommeren har jo vært veldig attraktiv, økt medlemsmassen og masse aktivitet på grusbanene, så det lover bra for Ålesund Tennisklubbs fremtid, absolutt.